Velkommen tilbake til Raft med meg og han Rexy. Hei, Rexy. Vi er driv fortsatt på å lage kisten, og jeg er ikke helt sikker på hva det er Rexy styrer med. Hva er det du gjør? Jeg har ikke peiling. Jeg fikk en vannflaske hos han, så jeg kan ha 5 doser med vann i flaska. Så jeg har alltid mat og vann på meg nå, så det er aldri noe problem å være tørst og sulten. Se hvor mange sånne var det jeg trengte med 2, 4, 6, 7. 7 metall. Det tar så lang tid. Det her er jo en øy. Timing. Hei. Hei. Ta litt planka, og så må jeg ha litt rope. Tar du også å få oss passa så vi kommer oss til den øya og sånn? Jeg har ikke paddelåret. Det har ikke jeg heller. Men nå har jeg laget. Hvordan veier du i fer? Det lurer jeg på. Vi må få rødda her, så vi har bedre sekt når det kommer til det ankret og seil og sånt. Mhm. Det er du som legger ut alt, så... Ja. Ankret må stå der, vi får rødda bort tingene som står rundt. Vi må få lage oss matbod og... ting. Så vi må ha oss hver sitt hus også, så vi kan sove. Ja. Se fra når jeg skal droppe ankret. Ja, droppe ankret du nå. Og det gikk ikke helt som planlagt. Nope. Det går bra, vi river den bare, og så bygger vi opp. Vi har masse planker. Jeg begynner bare å rive den. Ja, jeg går på øynene og ser hvor mye jeg får tak i. Ja. No! Hva du gjør? Nei, jeg holder på å miste blomster. Oh no! Se, kan vi bygge rampa? Kan vi bygge opp her nå? Tror jeg. Det var litt dårlig planlagt. Ja, hvorfor gjorde du det da? Da får vi det. Vi har så mye treverk at det er bare å sløse det bort nå. Men det ser jeg helt til vi skal begynne å bygge hus. Ja. Eller bare det å utvide flåte er jo svindyrt. Jeg håper jeg kommer helt opp til toppen. Ja, lykke til. Det gjorde jeg, vet du. Det er jo nesten bortkastet med tanke på plankene, men jeg vil jo ha blomstrene. Det er jo malingen jeg trenger, ikke de jævla treene, for planker har vi. Ja. Men vi først er, så tar vi jo treene med oss. Går den haien der inn for angrip? Nei. Hva er det du kastet? Det var øksa. What the moon? Vet du hva, jeg gidder ikke å lage en ny øks. Jeg trenger scrappen, så jeg blir ikke kastet bort på det. Så hvis du bare får meg der litt planter og sånne ting, så er det smooth. Ja, jeg hiver fra meg seeds og sånt. Til plantene trenger vi. Vi trenger seeds sånn. Ja, men ikke sånne seeds. Tre seeds. Ja, det er jo bra. Hvor går det med smeltingen min? Hei! Høy til deg også. Shark bone. Hvor smelter den er her? Jeg bruker begge smelterne når vineguen din legger jeg i en kista her. Det er store kista at man smelter den. Er du ved båten? Ja. Ok, jeg dropper ned ting til deg. Det er ikke lurt for at det kommer til dette vannet, tror jeg. Nja. Hva du skal droppe ned? Skal vi se. Ok, det rekker bort. Var det alt? Nei. Det... jeg kan hive ned det også. Sånn. Jeg har ikke plass. Nei, men det var jo masse palmer. Se tau.
Perl med blæder. Vi må få sove snart. Ja. En stein trenger vi ikke. Maling. Så får vi lage noe med svart. Er det mulig? Hæ? Trenger vi en kopper som ikke er smeltet? Ja, for vi skal jo lage det radiogreier senere. Og da kommer vi til å trenge en del kopper. Ja. Ja. Sånn. Skal vi sove så vi kan fære og dykke litt? Ja, jeg skal bare gjøre meg ferdig på øya. Ja. Alright. Ok, hva kan jeg spise nå da, siden jeg? Planka må jeg ha til den jævla smelten. Jeg synes de sluk planka de smelter av. Ja. Og grillen og alt, de bruker det opp alt for fort. Hvis jeg trenger å lage hinge. Jeg trenger masse scrap. Rope har vi vel nok av, har ikke vi? Rope, jo. Ja, da hiver jeg frem med rope. Det er også noe av det letteste å få tak i. Satt vi kista der. Er du ferdig der oppe snart? Ja, jeg... Du trenger ikke å ta med treene, liksom. Nei, hvis jeg gjør sånn... Kom her. Er det så mye blomster at inventorene blir fylt opp av det? Mhm. Sånn. Men det er bra, da har vi mer maling. Nå tror jeg det var det siste. Der. Nå var ikke jeg helt... Jeg skal se. Jeg var på toppen der, men jeg tror ikke jeg ikke er blomster. Hvis jeg trengte... En hinge til, så la vi den der. Den kan vi... Trenger du en hinge? Nei, jeg har laget alle jeg trengte. Jeg kan legge den der midlertidig. Ja, da, det var ingenting helt oppe. Ok. Kommer du å søve? Nå er jeg lei av å gå rundt her i mørket. Jeg kommer ikke å søve, jeg kommer til å sove. Vi ser. Shark bait har vi der. Er du klar til å svømme? To skønner, jeg skal bare ligge frem en resten av malings... Kom. Ja. Jeg kaster shark bait. Sånn. And down we go. Palmeblad har jeg ingenting av. Få med mest mulig scrap. Den kistegreien er jævla dyrt. Det har jeg skjønt. Skal vi se, er det sånn? Ja. Jeg blir så jævla fokusert når jeg er på den dykkinga. Det er sånn at øynene mine blir vidåpen. Jeg er redd. Stalker. Ja. Nå må jeg snart opp igjen, så dør jeg. Drukner. Sand. Og det kopper, fuck det. Jeg blir til å kaste en ny sharkbait, for det er ganske mye under her. Ja. Skal jeg bare prøve å unngå å dø? Ja, det får jeg håpe. Kanskje. Kanskje jeg skal unngå det. Bli ferdig, thank you. Her har du en ny, vær så god. Er du en under vann? Ja. At du tør. Jeg bare så haien svømme vekk i stedet. Herregud, jeg har jo noe til å lage kister, så jeg bare ikke
legge plankene inn der. Jeg mangler én scrap for å lage den siste kista. I got hit. Tok haien det? Nei, han tok ikke meg, men han beit meg. Han har ikke tatt det sharpbit inn. Har du en scrap? Nei, jeg har 13. Kan jeg få én? Jeg har én hinshog og to bolts. Thank you. Lager vi kista til. Trengte ikke en bolt, men da kan jeg sikkert la meg fiskestang, så vi får fiske litt mer. Det sharkbaitet, det ryker jo. Ha en angrip. Hvor? Altså, sharkbaitet. Å, ja. Hvor stor del av det nede har du vært på? Det lurer jeg på nå. Jeg har vært på en stor del. Jeg fant metall. Metall er greit å ha med tanke på hvis vi skal lage bue og sånn noe. Ja. Havner vel her på feil side av øya. Så jeg får straks opp igjen. Så jeg rekker å komme rundt. Å, metall. Eller kopper, jeg vet ikke. Metall jeg må ha det. Scrap. Det er så jævla ekkelt, for jeg vil ha med alt. Jeg vet at jeg drukna, og at haien kommer seg løs til slutt. Hvor er flåta? Rett opp. Ikke fra der jeg er. Slap meg opp! Thank you. Det er sikkert haien snart ferdig. Som plutselig. Og der for den. Men da er alle kisten laget, så det er jo veldig chill. Ja, nå er det bare sitte ut, for deg å sitte ut alle skiltene. Ja, stemmer det. Men jeg vet ikke hva vi skal i det. Sånn. Skal vi se, jeg må ha steak om vangul. Hva er en ting vi har masse av? Metall kan vi ha i den i. Er det to eller i metall? Litt usikker, men jeg tror vi kan ta scrap i den ene. Nei, men altså med metall så går det for scrap og alt metall og kobber og liksom alt det. Men metall skrives herved med to L om det gjør det eller ikke gjør det. Ja, jeg er litt usikker. Jeg er også usikker. Så kan vi sikkert lage en til mat, så vi får rødda opp litt på plata. Mat, sånn. Denne tøvskiltet ser ut som det står tallig. Jeg vet vi kommer til å trenge ei til fjær. Se på fjærskiltet. Fjært. Ha, ha, ha. Hva mer er det vi trenger plass til? Vi lager ei til stein også. Seed. Seed. Stein. Ikke la det. Også seed. Og da er hele lagret fullt. Ja. Det er bare å begynne rød. sand og clay legger vi også i metall, for det er ikke så mye metall, liksom. Ja. Nå vi ser, jeg tror vi de... Her var noe metall. Alt som har man med, alt som du kan samle under vann, kan du rett og slett bare hive metall, bortsett fra stein, stein og regen. Så seaweed kan du også bare hive metall, liksom. Ja, nå er jeg ferdig med det. Maling, seeds der. Nå blir det rent og pent her. Dry brick i metall også, sant? Ja. Ja. Se mat. Den, så hiver vi inn der, der, der. Kan hive nailsene inn der. Tau. Stein og er vel bare... Ja, jeg skulle jo egentlig ha det jeg egen kista til de skjeltene.
Vi får Så etter fjær. hvert lag vi i kista for rot. Ja. Utropping av stein. Da var den tung. De kan være der. Mat, mat og skilt. Skal vi bekomme oss av den øya? Vi er jo ferdige her. Ja. Opp med den. Der er metall. Du har tømt kiste du også, ja. Nice. Ja, jeg bare... Ja. Jeg vet ikke hvor jeg skal gjøre det, jævla. Jeg legger skjeltene i fjærkista. Ja. Så har vi de til senere. Malingproduksjon er gående. Yes. Men nå skal jeg bygge litt. Så jeg trenger planka. Ikke det, nei. Jeg trenger sikkert nails. Jeg tar scrappen i tilfelle jeg må ha ekstra nails. Ja. Men skal vi bygge ut flåta før vi bygger mer? Det lurer jeg på. Eller skal vi ikke ha den større enn det den er? Jeg tror den er stor nok. Ja, den er egentlig det sånn. Der er størrelse. Du kan jo ha hus på denne siden. Og så kan jeg ha hus på jeg den. Jeg tenkte å ha hus her. Ok. Nei, jeg vil ha hus her borte. Ja, jeg vil ha hus her. Ja. Da begynner jeg å bygge hus. Ja. Åh, ligger det to bolter inn i metallet? Mm. Ja, det gjør det. Woho! Og så... Tau. Jeg må ha to tau. Tau har vi masse. Og så må jeg ha en hel høy med stein. Men... Det har jo stein? Ingenting av. Jeg skulle vise deg hvis jeg hadde hatt stein. Ok, nå må jeg også ha planka siden jeg skal bygge. Haien angrip! Gå bort! Hvor? Cool. Ta opp det seilet, for flåta går jævlig sakte nå. Så det må være en dør. Sånn. Jeg tror jeg vil ha to dører. Men jeg har ikke en øks. Rope. Skal vi se. Sånn, der er to dører på huset mitt. Åh, har vi... vent da. Sånn, jeg må ha en metall, for jeg må lage meg... Nails! Ja, det var scrap metallet. Trenger du noe mer scrap metal? Nei. For jeg har en dør. Nei, men jeg tror ikke jeg trenger, skal vi se. Sånn. I need some more planks. Det er faktisk rocket science som skal drive og bygge hus. Vi begynner å gå tom for planker. Gjør vi det? Ja. Det går bra. Kan ikke ha en der. Nå må jeg finne ut hvor jeg skal sette i søylen da. Se hvor er metten av rommet. Nå trenger jeg scrap metal. Hvor mye nails trenger du? I hvert fall tre. Ja, ok. Her. Hva faen? Den henger i lufta. Jeg får ikke tak, ja. What? Hva er det du? Det er 10 scrap der, det er det siste vi har. Var det 10 scrap? Ja.
jeg får ikke tak i det. Damn it! Shit happens. Hvor lager man dør da? Oi, der. Ja, da må jeg ha nails der også, ja. Jeg har type planker. Har vi noe i de nettene? Nei, jeg har 24 på meg. Ja, det er bare å beholde det. Hæ? Det er bare å beholde det. Ja. Men det var jævla kjipt med de nailsene da. Japp. Yep. Jeg trenger også scrap nå. Ah, det er mitt. Skal vi sove? Ja. Men det var det vi hadde i denne episoden av Raft. Vi skal nok samle opp litt mer ressurser før vi starter på neste episode. Eller hva du sier? Vi får ikke gjort så mye akkurat nå. Nå har vi brukt opp alt det her samlet. Ja. Ja. Gjerne abonner på kanalen min hvis du vil se mer Raft. Abonner på Rexy sin kanal, link i beskrivelsen. Ha det bra!